Ja, jeg lurer litt på... Jeg lurer på hva en kausjonist er. En kausjonist er en person som garanterer for en annens gjeld. For eksempel kan dine foreldre være kausjonister ved å stille sin bolig som sikkerhet, så du får lån i banken. Men det er et stort ansvar å være kausjonist. Så hvis du ikke betaler på lånet ditt punktlig, ja, da kan banken kreve at kausjonistene, altså foreldrene dine, blir nødt til å betale i stedet.